Ok, vi har tre temaer for i dag. Welcome new leader, Håring ny bolig sosial lov og leve for hele livet. Det kommer at vi må velge ny leder. Og jeg har pratet litt med Josiah. Og hun anbefaler at vi venter en uke, at vi skal tenke og se hvem som kommer på ny den som vi går etter. Josiah, hører du meg? Hallo? Ja, så Nina skal snakke. Nina først, eller jeg først, kanskje Nina som allerede reiser hen. Nina, hun vil si noe. Vær så god, Nina. Takk for det. Jeg har møtt opp her i dag for å informere litt om de endringene som er gjort. Jeg vet ikke om dere ønsker å få den informasjonen av meg før dere går i gang med saken, kanskje? Ok, vær så god. Den som er valgt inn som vararepresentant for dere. Ok, vær så god. Takk for det, leder. Det er jo nå sånn at vi har kommet der at Ilan, som har vært deres leder, hun har søkt permisjon. Og hun har også innvilget dette fra formannskapet i forrige møterunde. Og det medfører også at det er nødt til å velges et nytt fast representant for innvandrerrådet. Og i tillegg så må også rådet velge en ny leder. Kommunestyret vedtok den 9. februar at det nye medlemmet skulle være Sonja Diakite. Hun er også kalt inn formelt til dette møtet i dag, men jeg kan ikke se at hun er her i dag. Det er jo fryktelig dumt at hun møter opp. Jeg tenker at jeg skal ta en ekstra telefon til henne og så sørge for at hun har fått med seg beskjeden. Hun skal ha fått flere henvendelser fra oss, men jeg kan ta en telefon til henne. Hun ble tatt og valgt inn som representant fordi at hun var tredje vararepresentant. Og for at rådet skulle kunne ivareta kravet til kjønnsbalanse, altså at minst 40% skal være av det ene kjønn, så gikk man derfor til tredje vare på lista, og ikke nødvendigvis til første eller andre, fordi at det var menn. Så for å ivareta kjønnsbalansen så ble det valgt inn en kvinne, og det var Sonja Diakite som da var på neste på lista. Kommunestyret sitt vedtak, det sa også at de var usikre på hvem de skulle velge som vararepresentant. I den saksomstillingen som kommunedirektøren la fram til kommunestyret, så var det jo anbefalt å velge et nytt varamedlem. Fordi det erfaringsmessig ofte er en del forfall og kan være problemer med å få tak i vararepresentanter. Kommunestyret mente at de ikke hadde noen klare kandidater som de ønsket å supplere lista med, og har egentlig valgt å spille ballen litt over til dere i rådet. At dere selv skal komme med innspill til hvem dere ønsker å ha på varalista. Og det var helst det at en ønsker å supplere med en kvinne også der, for å ivareta kjønnsbalansen. Men dere har altså valgt inn et gyldig fast representant. Det er Sonja Diakite. Og varalista er jo i rekkefølge som man alltid har vært, men vi oppfordrer dere til å kanskje komme med et navn på en kvinne som kan være vararepresentant, og gjerne spille dette inn til meg, som jeg kan sende videre til ordfører Beate Skretting. Så det er på en måte den ene delen ved det hele, det er valg av ny representant. Nå ser jeg at Hassan Abdullah har hånda oppe, så jeg vet ikke om vi skal ta spørsmål underveis, kanskje. Leder, hva tenker du? Hassan vil si noe. Ja, jeg tror det. Hei, tusen hjertelig takk for at dere gir meg sjansen for å snakke. Jeg vil si fra at det er veldig bra hvis kommunestyret har velget hvem skal det faste representanter. Så det er veldig fint at vi kan ferdig med den saken i dag. Og jeg tror at hvis akkurat nå det er bare én medlem som har ikke på møten, og jeg tror at noen kan nominere eller
Hvem skal bli leder uten vi som mistet fra? Så det går fint at vi kan gjøre det i dag. Jeg må støtte meg til det som ble sagt her. Jeg tror det er viktig at vi får plass en leder og at det gjøres nå. Dere har en fast representant valgt inn allerede. Og så er det jo sånn at kommunestyret har valgt en fast representant til dere og ønsker å få et innspill til en ny vararepresentant. Men det er dere selv som velger, se nå var det litt ekte her, jeg kan kanskje dømme sånn. Men det er dere selv som er ansvarlig for å velge leder. Og da er det jo sånn at i et politisk råd og utvalg, så velger man nytt nyvalg. Man på en måte flytter ikke opp neste leder. Men det er så klart ingenting i veien for at neste leder velges som ny leder. Men da må det også velges en ny neste leder. Sånn at det er ønskelig, og det er derfor kommunedirektøren ikke har lagt opp til å foreslå noen som ny leder, at det er ønskelig at rådet selv kan si noe om hvem som er egnet seg til å være leder. Belastningen er jo noe mer som leder enn som en vanlig valgt representant, og det kan ikke være de to politisk oppnevnte representantene som kan velges som leder eller nestleder. Det må velges av de som har innvandrerbakgrunn. Så ikke Siri Hoff og ikke Erik André, de kan ikke velges. Så arbeidsbelastningen vil på en måte kanskje Iland kunne kanskje sagt noe om hvis jeg tar kontakt med henne, men det er jo å lede møte, det er å sette seg inn i sakene, og så får man også representantgodtgjøring deretter. Man får altså tre ganger betalt da, som leder, fordi at man gjør en ekstra jobb. Det betyr ikke at det er nødvendigvis er så veldig lukrativt å være leder, for jeg tror det er nok jobb å ta tak i, og jeg har forstått det som at det er en engasjert gjeng, og det tror jeg er veldig bra. Det er en fin gjeng å lede. Så det, jeg vet ikke hvor mye mer jeg skal si om det, men jeg ser at Siri Hoff har opp på hånda, så kan vi kanskje gi ordet til henne. Takk. Jeg er helt enig at dette må avgjøres i dag. Og nå sitter det jo allerede noen flotte representanter med innvandrerbakgrunn som også er til stede her i dag. Og da vil jeg jo høre, er det noen av dere som kunne tenke dere å bli leder? Det jeg vil si også at vi i et sånt utvalg, vi støtter hverandre. Søker råd og veiledning hos hverandre før, når det gjelder saker. Så selv om man er leder, da er det jo styre, møte, legge til rette. Men det vil alltid være andre til stede som en kan få råd og veiledning hvis man er usikker på noe. Så kan jeg ikke si at det er jo også vanskelig å få en leder til politisk sekretariat til bistått. Har du noe som skal du si? Har du noe forslag? Nei, jeg bare spør om er det hvem har bakgrunn? Det ja. Er det? Ja, ok. Nå litt klar med litt. Jeg bare lurer på om prosedyre å velge ledere, fordi vi har ikke Sonja, det mangler medlem er ok å velge ledere, eller kan vi utsette til neste måte neste leder for til neste måte. At vi er allerede komplett medlemmer. Det er bare tenker jeg, men jeg vet ikke hva synes dere om i mellomtida neste leder til neste måte.
Og neste måte vi kan velge å ønske alle kommer til valg. Fordi det er litt overraskende nyheter. Vi ikke hører om det før, at Ilhan skal søke permisjon. Yeah. Det er min mening, men avhengig av dere også. Emir, Nina? Jeg tror kanskje Emi var først, men jeg kan gjerne kommentere det du sier. Nei, vær så god, Nina. Vær så god, jeg hadde samme spørsmål som Jazair. Takk. Jeg ser det litt etter når du har på mikrofonen, Emi, så vi kan ikke melde deg. Det ene er jo at Sonja ikke er her, og Erik André ikke er her. Dere er allikevel vedtaksføre, sånn at dere kan vedta å velge en ny leder nå. Det er ikke noe problem med å velge en ny leder nå, så det kan stå dere fritt til å gjøre. Det andre er det som blir sagt om at det er litt overrasket, sånn at det kommer litt brått på. Da vil jeg egentlig utfordre dere litt tilbake, for dere har jo hatt saksoppgjøren i over en uke. De sendte jo vi ut, og denne saken har dere hatt anledning til å lese i over en uke. Så det er kanskje litt sånn krasst å slenge det over til dere, men det er litt viktig at dere er klar over, på en måte, når dere får tilsendt sakspapirer en uke i forkant, så er det for å lese de og for å gjøre seg opp en mening, og for å kunne bruke tida til å forberede seg til selve saksbehandlingen som skjer i dag. Det er en uting å skulle utsette saker, selv om dere kan, fordi at dere er jo siste instans til behandlingen, men kommunestyret venter jo også på et svar fra dere og vil ha denne saken til informasjon i kommunestyrets møte 16. mars. Så jeg vil jo absolutt oppfordre dere til å velge en ny leder nå. Dere har behov for en leder. Og jeg synes at dere har hatt en hel uke til å forberede dere. Så helt uventet er det nok ikke. Og ikke minst så tror jeg det er viktig at jeg får avklart det. Og så tenker jeg litt som så at Sonja Diakite, som er en nyopprykket representant fra tredje vara, kanskje ikke helt egner seg som leder når ikke hun har noe erfaring. Sånn at det er ikke gitt at hun hadde stilt nødvendigvis til valg. Sånn at det kan godt tenkes at det er mer fornuftig å velge en av dere som har vært nå i litt over et år da, som medlemmer i utvalget. Det er min umiddelbare tanke. Hassan, vær så god. Ja, tusen takk. Tusen takk for Nina og Razier. Kan du bare... Ja. Tusen takk for Nina og Razier. Det er bare to setninger. Jeg vil si fra at det trenger ikke lang tid for å gjøre det. Jeg tror at vi tar lang tid for å kanskje diskutere den saken. Jeg tror at vi trenger bare få minutter og velge en ny leder. Reglen sier at møten er helt riktig hvis vi får miste noen medlemmer. Men flere er inne i møten. Og jeg tror at det er veldig viktig at vi kan ferdig med den saken og gå videre til andre. Takk. Har dere noe forslag, Nina? Eller jeg skal gi en forslag. Hallo? Ja, vi kommunedirektøren har valgt å ikke komme med forslag, fordi at vi dekker vår rolle. Dette må være sett. Ok. Jeg tror etter det som har skjedd, og med min erfaring, at leder skal være Jazair. Radian og jeg tror at dere har ingen møtt den valget som jeg anbefaler. Er dere enige? Kan vi begynne med Siri? Siri? Ja. Er du enig at Jazair skal være den leder? Ja, jeg tror det kan være en verdig leder, det. Ok. Det var hyggelig. Det er en stemme.
ta seg an. Jeg er helt enig. Ok, to. Vi har mulig. Abdi? Jeg har stemt for Jazer, fordi hun var veldig bra, den posisjonen. Ok, tusen takk, Abdi. Yes, ja. Jeg skal gratulere til Jazer. Det er litt hardt nå, det at dere allerede bestemmer at hvis jeg må lede, det er tung jobb på en måte at for meg for å gjøre det. Men hvis dere tror på meg, jeg trenger samarbeid og bra kommunikasjon. Kanskje jeg også jobber i tillegg, så jeg ønsker å bruke min tid effisient med innvandrerrådet. Så for det, jeg trenger veldig bra kommunikasjon. Så jeg kan planlegge hvordan jeg bruker min tid. Det er mest viktig kraft fra meg. Hvis dere skal velge meg. Du kan få full støtte fra oss. Siri Hoff, vær så god. Hallo, Siri. Mikrofon. Ja. Du skal vite at vi alle har sagt ja, vi vil gjerne ha deg. Vi vet at du er dyktig. Og vi skal støtte deg, eller jeg får jo snakke for meg selv da. Jeg skal støtte deg på alt det som du ønsker støtte på. Nå har jo jeg en liten fordel at jeg er norsk. Det er ikke alltid så veldig stor forskjell, men akkurat når det gjelder visse ting, så kan det være at jeg kan være til en god støtte for deg. Så lykke til! Tusen takk, da vi har Hassan. Hassan, vær så god. Ja, tusen takk. Jeg alltid sier til Ilhan før at vi har ikke noe forskjell mellom leder og alle medlemmer. Vi jobber sammen med, og jeg tror at hvis Jazer eller... eller hun. Lykke til, Jazer, og vi gleder med deg alltid, hele tiden. Ja. Ja, det er hardt. Nå jeg må jeg prøve å jobbe med dette, fordi det nå alle velger meg, så jeg må ta ansvar med hjelp fra dere. Også du vet at kanskje jeg har svak poeng med norsk. Det er derfor jeg ikke prøver å velge meg selv om det. Jeg håper at jeg forstått det med for bedre, for eksempel hvordan lede måte. Det er jeg trenger litt trening på det. Gratulerer en gang til. Da vi ble enige om alt. Fast representant er Sonja, og vi har nå leder Jazer. Da vi kan gå på den andre tema i dag, om ny boligsosial lov. Siri, jeg mener at du kan litt presentere om den. For du er fast
politiker eller Nina. Nina, vi skal si noe. Vær så god, Nina. Du, takk. Jeg skal bare si noen få ting før jeg logger av. Jeg skulle jo bare være til stede under den første saken. Det ene jeg har lyst til å si er jo at den nye lederen nå er jo Jassiar som dere har valgt, og da er det Jassiar som må lede møte. Det andre er at det er inne saksbehandlere som kommer inn for å presentere sakene, sånn at de vil ivareta dere på en god måte. Marianne har også fått kjøreplanen, så jeg tipper hun kan bistå Jassiar i å styre møte litt den retningen som vi har satt opp. Men jeg skal gjøre lykke til ny leder, og jeg kommer til å ta kontakt med deg, og så skal jeg så klart hjelpe deg i hvordan du kan lede møter. Så takk for meg. Ja. Tusen takk. Hassan, skal du si noe? Hallo, Hassan. Nei, takk. Jeg skal si alt. Nei, ingenting. Ok. Da vi går på den andre tema som er i dag. Ny bolig sosial lov. Nina, kan du fortelle litt mer om den? Eller? Siri Hoff. Hallo, Siri. Ja, ja. Jeg forstod det slik at det var noen saksbehandlere til stede som kunne gi orientering om dette. Stemmer det? Ja, det er meg. Marte heter jeg. Hyggelig. Ja. Hei. Jeg heter Marte, og jeg er leder for boligkontoret i Grimstad kommune. Jeg har inne en sak til kommunestyret som gjelder høringsnotatet vi har mottatt om ny boligsosial lov, som vi har fått fra Kommunal- og moderniseringsdepartementet. Dette er en ny lov som er foreslått, og jeg skal orientere dere om den. Så tenker jeg at når jeg er ferdig med å gå igjennom, så kan dere stille meg spørsmål om ting dere lurer på etterpå. Først og fremst så må jeg si at boligkontoret er veldig glad for at Kommunal- og moderniseringsdepartementet har valgt å konkretisere kommunens ansvar for de vanskeligstilte på boligmarkedet i en lov. Den 2. desember 2020 så ble det lagt fram ny nasjonal strategi for boligpolitikken som skal være i perioden 2021-2024. I den nasjonale strategien så er hovedfokuset at man skal forebygge at folk får for store boligproblemer, og vi skal hjelpe de som ikke klarer å skaffe bolig selv. Strategien har 4 mål som skal forsterke boligsosial innsats med nødvendige tiltak da for hvert mål. Det 4. målet handler om en tydelig rolle, nødvendig kunnskap og kompetanse, og et av de tiltakene for å kunne oppfylle det målet er at de har laget en ny lov. Og det er den loven som vi nå har på høring. Lovforslaget, om det kan jeg si at målet, eller grunnen til at de har laget et lovforslag, det er for å få en høyere måloppnåelse i det boligsosiale arbeidet gjennom et tydeligere regelverk. Gjennom denne loven så skal vi få en likeverdig tjenesteyting i kommunene. Det skal være litt nivå på hjelp uavhengig av kommunen du bor i. Frem til nå så har ikke det boligsosiale arbeidet hatt en egen lov. Det har kun vært noen få bestemmelser som er spredt på ulike lover, som sosialhelsetjenesteloven, helse- og omsorgstjenesteloven og bostøtteloven. I saken som jeg har inne til kommunestyret, så har jeg gjort en vurdering av det lovforslaget vi har fått tilsendt. Og jeg har valgt å trekke fram de lovparagrafene som det er nødvendig å stoppe opp og lese nærmere på, og som det er kanskje nødvendig å kommentere. Den første paragrafen, det er paragraf 5. Paragraf 5 er kommunens plikt til å gi individuelt tilpasset bistand overfor vanskeligstilte på boligmarkedet. Jeg skal ta og lese opp den lovteksten som er foreslått. Forslag til lovtekst.
Kommunen skal gi individuelt tilpasset bistand til vanskeligstilte på boligmarkedet. Slik bistand kan blant annet gå ut på, kolon, bokstav A, å gi råd og veiledning, for eksempel om økonomi. Bokstav B, å gi bistand til å søke aktuelle støtte, lån og tilskuddsordninger. Bokstav C, å gi bistand til å finne aktuelle boliger og praktisk bistand i den konkrete kjøps- eller leieprosessen. Bokstav D, å gi bistand til å beholde bolig og forebygge utkastelse. Bokstav E, å gi bistand til å tilpasse bolig til individuelle helse- og omsorgsmessige og sosiale behov. Bokstav F, å gi bistand til å søke andre relevante kommunale tjenester. Bokstav G, å tildele lån, tilskudd eller annen økonomisk støtte. Bokstav H, å tildele kommunalt disponert utleiebolig. Bokstav I, å inngå avtale om leie til eie eller gi bistand til å inngå slik avtale med annen aktør. Bokstav J, å gi annen egnet bistand. Kommunen velger hvilken bistand som skal gis. Kommunen skal i samarbeid med den enkelte tilpasse bistandens art og omfang til den enkeltes behov. Dette var lovteksten på paragraf 5. Når vi har gått gjennom den, så synes vi jo det er veldig bra at de har fremstilt alle disse forskjellige individuelt tilpasset bistandsmulighetene som er. Men vi ønsker å kommentere at bokstav I bør fjernes. Grunnen til det er at leie til eie, det er et boligsosialt virkemiddel. Men det er ikke det eneste boligsosiale virkemiddelet vi har. Vi har mange andre også. Vi har eie først, vi har housing first, vi har FOIR-modellen, småhus. Det er mange forskjellige virkemidler, og når ikke de andre virkemidlene er særskilt nevnt, så bør heller ikke leie til eie være det. Dersom bokstav I og inngå avtale om leie til eie fjernes, så vil uansett leie til eie være ivaretatt under lovbestemmelsens bokstav B, C, G og J. Videre så har vi gjort en vurdering av lovforslaget som er paragraf 6, saksbehandlingen. Jeg leser opp lovteksten som står under paragraf 6. Når noen ved søknad eller på annen måte ber om bistand fra kommunen, skal kommunen ta stilling til om personen er vanskeligstilt på boligmarkedet, og til hva slags bistand den vanskeligstilte i tilfelle skal få, jamfør paragraf 5, annet og tredje ledd. Avgjørelsen om å gi bistand eller ikke er enkeltvedtak etter forvaltningsloven. Forvaltningslovens saksbehandlingsregler gjelder med de særregler som er fastsatt i loven her. Hvis kommunen fatter vedtak om individuelt tilpasset bistand etter paragraf 5, skal hovedinnholdet i bistanden angis i vedtaket. Kommunen kan ikke endre bistanden til ugunst for den vedtaket retter seg mot uten å fatte nytt vedtak. Det var lovteksten. I dag så er ikke det et direkte krav om at kommunen fatter vedtak etter medvirkningsplikten i sosialhelsetjenestelovens paragraf 15 og helse- og omsorgstjenestens paragraf 3-7. I den nye loven så presiseres det at kommunen skal fatte enkeltvedtak når det avgjør om en person som søker eller ber om bistand oppfyller vilkårene. Så det vil si at for Grimstad kommune så vil noen vedtak som, eller noen tjenester som leveres på et lavterskeltilbud i dag i enhet for psykisk helse og rus, nå bli enkeltvedtak med klageadgang som det ikke har vært tidligere. Formålet med at de har lagd denne paragrafen er å sikre god saksbehandling og god informasjon til bruker. For vår kommune så vil ikke det kreve noe mer ressurser av de ansatte. Det vil ikke være komplisert å endre praksis fra i dag, sånn at vi har valgt å nevne denne paragrafen fordi det medfører en endring. Men vi ønsker at paragrafen står sånn som man er foreslått. Vi støtter oss bak den. Den siste paragrafen som vi kommenterer, det er paragraf 7, klage. Jeg leser opp forslag til lovtekst.
Enkeltvedtak kan påklages til statsforvalter. Statsforvalter kan prøve alle sider av vedtaket. Statsforvalter skal legge stor vekt på hensynet til det kommunale selvstyret ved prøving av det frie skjønn. At parten har rett til å klage følger jo forvaltningsloven, så det kan jo ved første øyekast virke litt pussig at de har valgt å nevne dette i en egen paragraf. Men de har kommentert i høringsforslaget at det gjør de for de av pedagogiske årsaker. Den foreslåtte klageinstansen er jo da statsforvalter, og det er jo da vi ser at det vil medføre en endring for oss. I Grimstad kommune i dag så er det formannskapet som er klageinstans for enkelt vedtak som er knyttet til boligsosialt arbeid. En kan si at kanskje vil denne lovendringen frata kommunen noe selvråderett, men ved å gjøre det på denne måten så får vi også staten til å ta et større ansvar, og det vil også bidra til en mer likeverdig tjenesteyting i kommunene, som var et mål med den nye boligsosiale strategien i utgangspunktet. Det synes vi er riktig. Så vi har også valgt å nevne denne paragrafen i saksframlegget til kommunestyret, fordi det medfører en endring, men vi ønsker også at den endringen skal stå slik som beskrevet. Vi synes det er bra at statsforvalter tar ansvaret med klageadgang. Oppsummert den nye boligsosiale loven. Den nye loven klargjør og presiserer pliktene kommunen har for det boligsosiale og til å planlegge det boligsosiale arbeidet. Det er noen krav til saksbehandling og klageadgang som er nye for oss, men det vil ikke medføre mer arbeid eller vesentlige endringer i arbeidet vårt, og utgjør derfor ikke noe risiko. Den nye loven, den gir ikke en individuell rett til bolig, men den gir en plikt til at kommunen skal individuelt tilpasse bistanden til de som er vanskelig stilte på boligmarkedet. Og lovforslaget inneholder også en hjemmel for statlig tilsyn med kommunens boligsosiale arbeid. Til svar på høringsnotatet så har vi fremsatt at kommunestyret tar høringsnotatet til etterretning, men jeg ønsker å påpeke at lovforslaget til ny boligsosial lov, paragraf 5, første ledd, bokstav I, bør fjernes. Det var den informasjonen som jeg hadde til dere i forhold til det saksfremlegget som vi har inne til kommunestyret for behandling. Så nå kan jeg gjerne stille meg noen spørsmål hvis dere har noe å spørre om. Det er veldig bra som du har presentert, og det er veldig interessant tema. Og skal dere jobbe sammen med Husbanken, eller det skal være individuelt kommunesak? Altså Husbanken har jo en veldig viktig rolle i kommunens arbeid med det boligsosiale arbeidet. Og under paragraf 5 så kommer det jo fram kommunens plikt til å gi individuelt tilpasset bistand overfor vanskeligstilte på boligmarkedet. Og da står det jo i det nye lovforslaget at de skal gi bistand for å søke aktuelle støtte, lån og tilskuddsordninger, og det vil jo være Husbanken som man da hjelper å gi vanskeligstilte å søke midler gjennom da. Så Husbanken har absolutt en veldig stor rolle i den nye boligsosiale strategien til regjeringen. Siri Hoff, vær så god. Takk. Jeg synes det er viktig at vi får en lov. Og det har et spørsmål, altså når det gjelder saksbehandling, hvem er det som skal være saksbehandlere? Er det dere på boligkontoret? Når det gjelder det som gjelder bolig, søknad om bolig, så er jo det boligkontoret som er hovedinstans for det. Ja. Så det vil jo være, i forbindelse med det nye lovforslaget, så vil jo det være boligkontoret som vil ha mest med den loven å gjøre. Det er derfor det er boligkontoret som har
har mottatt høringsforslaget og boligkontoret som skal svare ut kommunal- og moderniseringsdepartementet i sitt svar da. Men så ser vi jo for eksempel at den endringen i paragraf 6, som gjaldt saksbehandlinger, det nevnte med at noen lavterskeltilbud nå blir vedtaksbaserte. De lavterskeltilbudene er jo det konsulenter i tjenesten som tilbyr. Og når det blir vedtaksbasert, så hvis denne loven blir stående, så må vi finne ut hvilken avdeling det er som skal sette vedtaket. Er det boligkontoret som skal sette vedtak om at en person skal få bistand til å skaffe bolig, og så er det den boligsosiale konsulenten som skal utføre arbeidet på ordre fra boligkontoret, for eksempel. Det er jo noe som vi må finne ut av hvis loven blir stående sånn som man er fremsatt av. En annen ting, jeg har jo litt kjennskap til utleiemarkedet i Grimstad, etter jeg har jobbet i flyktningetjenesten i veldig mange år tidligere, at det er vanskelig å finne gode utleieboliger, og de er dyre. Er det tenkt på dette her med borettslag? Jeg vet jo at det finnes noen i Grimstad kommune, men det er ikke mange. Jeg tenker på dette med sosial, altså det å bygge sosialt, som gjør at det er jo mange flotte mennesker i denne byen som er innvandrere, som har jobber, men de har ikke råd til å kjøpe sitt eget når man ser på prisene på leiligheter og hus i Grimstad. Men det er forbausende mange som klarer å få det til. Vi har innvilget ganske mange startlånsøknader med tilskudd også til mennesker med flyktningbakgrunn. Det har vi. Og når vi regner startlån, så har vi jo muligheter til å regne på familiens betjeningsevne. Vi trenger ikke at det må være så at det må være 100% jobb, at det må være 15% egenkapital. Vi har ikke de strenge reglene som bankene har. Derfor kan vi realisere boligkjøp for mennesker med flyktningbakgrunn oftere enn hva en vanlig bank kan. Når det gjelder det du spør om i forhold til gode utleieboliger og leie, så er det dessverre sånn at i dag så er det ikke mange Grimstad som bygger for å leie ut, de bygger for å selge. Og det er jo noe som en kan gå i dialog med markedet om, men det ligger ikke i investeringsbudsjettet at vi skal bygge flere utleieboliger. De utleieboligene som kommunen eier og drifter, det er til de aller mest vanskeligstilte som ikke kan klare å holde et leieforhold privat eller eie sin egen bolig. Og når flyktningene kommer, så blir de jo bosatt, og så får de jo en kontrakt som skal vare gjennom integreringsperioden, og vi forlenger jo den også hvis vi ser at de er vanskelig for å tilpasse seg i det markedet som de bor i. Det kan være at utdanningen har tatt lengre tid, eller det kan være vanskelig å finne en riktig jobb da. Så jeg føler at vi gjør et godt arbeid da. Vi bosetter jo veldig mange av flyktningene våre i privatleideboliger, sånn at de har muligheten til å overta leiekontrakten direkte med huseier etter en lengre periode da. Takk skal du ha. Var det da noen flere spørsmål? Marte? Det er et veldig sånn, viktig tema for mange flyktninger her i Grimstad. Jeg vil gjerne, hvis du har tid, å ta litt mer informasjon mellom oss, som jeg skal sende videre til de som er interessert å kjøpe med den nye loven og alt. Med husbanken, og hvis du har tid til en dag, at vi skal avtale en time, som jeg blir litt mer informert om. Ja, litt mer om alt arbeidet som om alt, og ikke bare... For det er mange som
En som jobber i familie, og de er veldig interessert i å kjøpe bolig, eget hus og sånne ting, og hvordan de kan finne vei til å komme til den, til den drømmen som de har, å kjøpe eget hus og gjøre noe. Ja. Det som er viktig er jo at dere i innvandrerrådet i dag stemmer om høringssvaret som boligkontoret ønsker å gi, er det som vi har fremsatt i saken, at dere står bak det eller ikke. Det er jo veldig viktig at dere får gjort i dag. Også hvis det er ønskelig at jeg som leder av boligkontoret skal komme og informere et sted om Husbankens virkemidler og bolig generelt, så gjør jeg gjerne det. Da er det bare til å ta kontakt. Jeg jobber på rådhuset og er stort sett tilgjengelig, både på e-post og telefon eller med personlig visitt. Så da kan jeg bare ta kontakt med det. Det er en person som rekker opp hånda. Det er Hassan. Hassan. Vær så god, Hassan. Ja, hei. Tusen takk, Martha. Og tusen takk for alle sammen. Jeg vil bare spørre deg litt om det. Hva skal vi få videre mellom førje og den nye loven som dere har stilt akkurat nå til innvandrerrådet? Hva er forskjellen mellom de to? Og hva kan vi gjøre at vi har endring på denne loven som kan passe på de som har bakgrunn med innvandring? Ja. Dette er jo ikke en lovendring. Dette er en ny lov. Det har ikke vært en lov som regulerer boligsosialt arbeid før. Det er helt nytt. Nå har man valgt, i stedet for at det boligsosiale arbeidet er fordelt på flere forskjellige lover, så har man valgt å samle de viktigste tingene i en lov, sånn at det blir entydig og riktig. Når det gjelder for de med innvandrerbakgrunn, så er jo for eksempel dette med bistand til å skaffe bolig, altså enten å leie en bolig privat eller kjøpe sin egen bolig, det vil jo være regulert i denne loven. Sånn at hvis noen henvender seg for eksempel til boligkontoret for å søke om hjelp til å skaffe bolig, så vil boligkontoret ta opp søknaden til vurdering og se om det er behov for det. Og så vil man få et svar på hva slags bistand kan man få, altså hva slags hjelp kan man få, og innholdet i det. Sånn at det er jo i aller høyeste grad aktuelt for mennesker med flyktningbakgrunn. Men det betyr at til eksempel, er det de samme krav som Husbanken hadde krevet før, til eksempel at han må kanskje, hvor mye inntekt, hvor mye han tjener per måned, eller hva kan du si om det? Lovforslaget har ingenting med Husbanken å gjøre på den måten. Lovforslaget, nå har regjeringen bestemt at de vil ha en ny lov for det boligsosiale arbeidet. Da har de sendt ut en henvendelse til kommunene med den nye loven, pluss en hel masse annen litteratur om hvorfor denne loven er kommet, og hvilke paragrafer de har valgt, og hvorfor. Og så har de bedt oss om å mene noe om det. Og for at vi skal mene noe riktig, så har jeg sammen med Helse og Omsorg gått gjennom hele det nye lovforslaget. Og så har vi valgt å lage en orienteringssak til kommunestyret, hvor vi kommenterer de viktigste paragraferne som er fremsatt, og hva vi ønsker å gi som et svar da, til denne høringskomiteen. Og til den høringskomiteen så ønsker vi at loven står sånn som den er fremsatt. Men vi ønsker å kommentere at i paragraf 5 så ønsker vi at bokstav I blir tatt bort. Og det er det dere skal stemme over. Om dere støtter den avgjørelsen eller ikke. Paragraf I, du mener om at fra leie til leie, mener du den? Ja, eller, ja. Og det handler ikke om vi skal ha leie til eie eller ikke, for det kan godt være vi skal ha leie til eie, men det trenger ikke å få en lov. Fordi at da burde alle de andre tingene man kan gjøre også stå i den samme loven, og det gjør det ikke.
Og ved å fjerne den, så er ikke det noe risiko for at man ikke kan drive med leie til eie, for det er ivaretatt under de andre bokstavene står der. Ja, jeg er helt enig med den. Men jeg har bare liten spørsmål om hvordan man kan på boligmarked. Nå kommune sier at vi ikke gjør ingenting med prisen til bolig. Men vi ser fra at kommune må støtte. Vi ikke prøver å se hvordan egentlig de som bygger leilighet, mange leilighet i Grimstad har ansvar også. For eksempel, hvis de får permission å bygge 20 leilighet, for eksempel, de må ta ansvar en leilighet eller bidra til sosial bolig som lavere enn vanlig bolig som i market. Så det er løsningen som ikke diskutert, men kanskje ikke relevant for denne loven, men for tenke på bolig market, hvordan påvirker priser i general. Priser også en ting som Pak Firker Wudan man kan ikke ha tilgang til bolig. Det er bare mintang ke men det er spørsmål, men jeg tenker at vi alltid tenker at løsningen ligger i kommune gi bistand eller ja hjelpe med forskjellige model, men vi ikke prøver også se hvordan de som flere ganger for permission. For eksempel også ha litt ansvar med gi bolig med lavere pris. Det er bare min tanke om bolig market saken. Ja, det du snakker om nå, det har ikke noe med den nye boligsosiale loven å gjøre. Det er jo selvfølgelig interessante og aktuelle problemstillinger, absolutt. Men det har ikke noe med det lovforslaget som er fremsatt og det høringsdokumentet som vi nå har kommentert å gjøre. Så tenker jeg at det kan eskalere veldig hvis vi skal diskutere alle interessante boligspørsmål da, for de er det veldig, veldig mange av. Men i forhold til dette høringsdokumentet da, så har ikke det noe med det å gjøre. Sånn jeg ser det. Ja, men hvis poeng at vi må ha ikke i på lista, det er jeg helt enig. Ja. Siri? Bare en kommentar til det du sier, Asiar, at det med å bygge noen rimeligere leiligheter i utbygging, det tror jeg er helt utopisk tanke. Fordi de aller fleste utbyggere, de bygger jo for profitt. For å få flest mulig leiligheter til en god pris. Så, men det som du sier, Marte, at dette er en annen diskusjon, men det er en viktig diskusjon rent politisk som vi kanskje kan ta i en annen setting i ACR. Ja, kanskje vi kan ha agenda mellom oss og diskutere litt om dette topic. Ja. Men da, hvis ikke det er flere spørsmål, så tenker jeg at da stemmer dere. Og så takker jeg for meg. Ja. Så da må dere ha godt valg. Tusen takk, Marte. Jeg skal prøve å ta en kontakt med deg kanskje neste uke, hvis du har tid. Tid til å komme og snakke om det? Ja, litt. For som jeg sa, den siste jeg hadde mange, mange spørsmål fra de som var interessert å kjøpe hus, men de har søkt på hos husbanken og
for nå er plassmangler den andre lån og sånne ting, men jeg vil gjerne bli litt mer informert fra din side som er ekspert i den, og gi meg en tips hvordan jeg skal svare til de og vise vei hvordan de skal komme fra meg. Ja, ja. Nå går alarmen her på huset, så jeg må løpe på å slå den av. Ok, tusen takk. Jo, bare hyggelig. Ha det godt. Ha det. Ha det. Ha det. Nå er vi alene igjen. Hvem skal vi stemme? Hvem er for den loven led til eier? Det er paragraf 5. Jeg er uenig med den, fjerning. Fjerning pluss? Ja. Design? Enig. Er du enig? Ja, her er målet. Jeg har stemt for dette loven, fordi jeg ser den er veldig nyttig og hjelper som lovest, så jeg har stemt for det. Ja, nei. Ja, jeg stemt, ja. Ja, ok. Vi har Marianne. Vær så god, Marianne. Jo, hei. Du, jeg bare lurte på om du skulle ha lest opp det vi stemmer for. For det står jo, det er jo rådmanns forslag til vedtak, så står det en tekst. Vil du at jeg skal lese den opp? Ja, vær så god. Ja, takk. Der står det, kommunestyret tar høringsnotatet til etterretning, men ønsker å påpeke at lovforslaget til ny boligsosiallov paragraf 5, første ledd bokstav i, bør fjernes. Så det er det vi stemmer for, ja eller nei. Og da har jeg fått, nå er det litt vanskelig for meg, det er en mot i hvert fall. Ikke sant, Hassan? Du er imot. Og så har Yasiar stemt for. Og så har jeg ikke fått med hva dere andre stemmer. Jeg stemmer for. Du stemmer for, ja. Jeg stemmer for. Du stemmer for, ja. Da er det Emir igjen, som ikke har fått notert. Emir? Emir, kan du høre meg? Ja. Problemet litt med kobling. Jeg stemmer, ja. Ja. Det stemmer, ja. Ja. Greit, da har jeg notert det. 1, 2, 3. 4 for og 1 mot. Takk. Ok. Vi går videre. Leve hele livet. Ja, hei. Jeg heter Maria Laude. Nå er det noen som har på lyden, hvis de kunne ta av den. Det var så veldig ekko her. Ja, nå var det bedre. Jeg heter Maria Laude, og er kontaktperson for Leve hele livet. Det er en ny reform som er kommet ifra regjeringen, som handler om at vi skal prøve å tilpasse samfunnet for da eldre spesielt. Da. Jeg vet ikke, har dere hatt, de har vært i en del utvalg og råd i dag, og de har fått tidligere en sånn orientering om å reformen gjeng ut på. Har dere fått det? En gjennomgang tidligere? Nei. Nei, men jeg tar oss og gjenger litt igjennom. Du har vel sikkert lest... Ja, det er fint. Ja. Så bra. Da tar jeg bare å ta opp den liten PowerPoint her, kan vi se. Da er det altså Leve hele livet en kvalitetsreform for eldre, som da retter seg mot gruppa over 65.
Det er både til de som bor på institusjon, men også de som bor hjemme og får hjelp hjemmefra. Det overordnede målet til Leve hele livet er at eldre skal kunne mestre livet lenger og ha en trygg, aktiv og verdig alderdom. Det er mange mål i denne reformen, men det er liksom det overordnede målet som gjelder for alt arbeid videre. For å kunne nå dette så trenger vi jo at vi gjennomfører da, denne kvalitetsreformen. Og kommunen skal gå fram som en tilrettelegger, og kommunen kan ikke ordne alt på vei eller for alle, fordi at man har alle forskjellige meninger om hva som er verdig og hva man vil fylle livene sine med. Så det som er viktig er at kommunen kan tilrettelegge for at frivillige og personer selv kan få leve et aktivt og godt liv hele livet. Det som er veldig fint når man skal tilrettelegge samfunnet for de eldre, er det at du omfavner så veldig mange flere grupper enn bare akkurat de som er over 65. Du tilrettelegger for de som har noen fysiske utfordringer, og for folk med ulike bakgrunner, og ja, det meste egentlig, unge og gamle og alle. For det at det er... De trengs, altså, dette gjelder både da i det offentlige rom, altså ute på gadene og i møterommene og i parkene, men også andre aktivitetstilbud som er innenfor kultur og alt. Så det er viktig at man har en bred tverrfaglig, men også en tverrsektoriell samhandling, at alle må jobbe fra hver sin kant for å nå dette målet. Og det aller viktigste her, bidragsyderne i dette arbeidet, er innbyggerne. Det er det største ressursen vi har, og de som kan fortelle oss hvor utfordringene ligger. Denne reformen har 5 satsingsområder. Det første er at vi skal ha et aldersvennlig Norge. Det vil si at man har et lokalsamfunn der man bor som er tilrettelagt for at du kan bli gammel og at du kan klare deg selv så lenge som mulig. Det er jo et satsingsområde som går på aktivitet og fellesskap. Og det at man skal tilrettelegge for at folk skal kunne være aktive og treffe hverandre sosialt. Og det er på tvers, eller både for de som bor hjemme og de som bor på eldresenter. Og det er jo da på tvers av bakgrunnen og generasjonsmøte, at man kan bruke, altså at eldre og yngre kan møtes på forskjellige arenaer. Det går på mat og måltider. Det er jo spesielt med tanke på de eldste som bor på, ja, både hjemme og på institusjoner, at det viser seg at veldig mange gamle er underernærte, for de spiser for dårlig mat, og da blir de også, med mat så ligger det veldig mye, både innenfor, altså helse, hvis du spiser dårlig så blir du syk, både i kroppen og i sinnet. Det går på helsehjelp, at man skal ha et godt tilbud der, og det gjenger jo på sammenheng i tjeneste, at man skal kunne finne ut av hvordan ting er lett. I denne saken som jeg legger frem nå, så handler den om framdriften og når man kan forvente at man skal jobbe frem etter en handlingsplan, for det er jo det som er det første trinnet da etter der vi er nå. Så det var oppstart av dette arbeidet i 2019 og 2020, og der har det jo da vært en orienteringssag i flere utvalg tidligere, som har forklart litt kort om hva dette dreier seg om. Og nå er vi inne i fase 2, som omhandler da kartlegging, analyse av utfordringer og behov, og er jo da at vi skal ha dialog og medvirkning med innbyggerne. Fase 3, da gjenger det på å planlegge og beslutte, så da skal en utarbeide en handlingsplan som skal hjelpe oss videre for å vite hvilke tiltak vi skal gjøre på de forskjellige satsingsområdene. Og så gjenger det videre at man skal innarbeide dette i kommunens planverk. Og etter det så er det jo da gjennomføring av handlingsplan, og dette arbeidet vil egentlig aldri slutte for mye. Hele tiden er nødt til å evaluere det vi har gjort og korrigere, og så vurdere det på nytt igjen. Men nå er vi da inne i fase 2, som er om kartlegging.
Det vi har nødt til å begynne med er litt sånn veldig strukturert gå inn i kommunen i alle sektorer og se hva er det vi gjør i dag. Og det kan man jo gjøre som en sånn skrivebordskontroll, at man går inn og prøver å finne ut av hva er det vi gjør. Men for å finne ut av hva vi mangler og hvor vi kan bli bedre, så trenger vi hjelp fra innbyggerne og fra brukerne i gruppa. Og det som mangler, for det er de som vet hvor foten trykker. Og når man har gjort det, så kan man da finne konkrete tiltak i hver enkelt sektor, og finne ut av hva er det hver enkelt sektor kan gjøre for å nå det felles målet. Og dette må gjøres for kommunen i en helhet, men vi er nødt til å se på kommunen i en helhet gjennom å se inn i hver enkelt sektor og avdeling. Så er det jo det vi kommer til med, altså det vi har sagt at vi må bruke innbyggerne. Det er jo den informasjonssendingen som skal avdekke om hvor vi kan bli bedre. Det må vi gjøre gjennom medvirkning. Og innbyggerne er den største ressursen, og vi ønsker å bruke de eldre som en ressurs i samfunnet. Da tror jeg veldig mange vil, eller det er vist at det er veldig mange som igjen da føler mer verdighet når man kan bidra til noe i samfunnet. At man kan gi litt tilbake og få igjen. Den informasjonen som vi får fra innbyggerne er jo det som vil bidra til å utvikle og til å videreutvikle det tjenestetilbudet vi har i dag, og tilrettelegging av det tjenestetilbudet og andre aktiviteter. Det finnes mange forskjellige måter vi kan gjennomføre medvirkningsprosesser på. Og et er jo da folkemøte. Det er jo litt vanskelig å gjennomføre akkurat nå i de her koronatider. Men det håper vi at vi snart er klare til å møtes igjen. Mange folk samler, det er veldig hyggelig. Og da er det folkemøte for 65 pluss, der man gir informasjon og diskuterer litt underveis. Man kan løse det gjennom spørreundersøkelse som gjenger digitalt, som man kan sende ut, eller da med assistanse på eldresenterene hvis det er noen som trenger det. Da kan man jo gå inn og spørre om konkrete punkter, sånn at man får tilbake veldig målbare spørsmål da. Eller så kan man ta dybdeintervju der en da trekker ut forskjellige folk, altså fra en representativ gruppe som man da bruker videre til å virkelig ta et dybdykk i hvordan deres hverdag er, og hvordan vi kan gjøre det videre. Mobilitetsstudiet er jo en veldig viktig del av dette arbeidet, og en veldig fin måte å få kartlagt de fysiske rommene ute. Og det er jo sånn som vi for eksempel i Grimstad sentrum, eller Fevik senter, altså på Feviktoppen og sentrum rundt der, altså alle de små lokalsenterene der man har nærbutikk og andre tjenestetilbud. Hvordan er de fysiske omgivelsene? Er det lett å komme seg fram? Når du blir eldre, så kan du bli litt mer skranten til bein, så synet kan bli litt dårligere. Og da er det oversiktlig, og er det greit for de eldre å gjøre de daglige gjøremålene selv. For de fleste ønsker å gå på butikken og gjøre sånn noen, ja, gå til legen og kunne ta seg rundt i sentrum alene. Og så er det jo da at man må bruke frivillige organisasjoner. De er en kjemperessurs i dag allerede, men kommunen må legge til rette for at de virkelig kan blomstre med sitt arbeid. Og en annen ting for å få medvirkning inn, det er at vi ønsker å lage en arbeidsgruppe. Det kommer jeg videre til her nå. En arbeidsgruppe som skal følge hele dette prosjektet, eller både kartleggingen, altså helt til vi er ferdig. De skal være med og hjelpe oss, eller forhåpentligvis være med og hjelpe oss å spre informasjon, og være ambassadører for dette da. Og det er jo for at vi lettere skal kunne få kontakt med da et representativt utvalg, så man kan diskutere og avklare ting underveis i prosessene. Og så er vi jo kommet der at hvem er det som skal være med i denne arbeidsgruppa, og det har vi enda ikke fått avklart. Men man tenker at det bør være en stor gruppe, men den må ikke være for stor, for da blir det vanskelig igjen å ta de diskusjonene. Men det må være et representativt utvalg av de grupperne man skal fokusere på.
Og i andre kommuner så har de løst dette med at det er både politikere og det er fra administrasjonen. Det er representanter fra ulike råd og utvalg. Altså organisasjoner har representanter med, og så er det ildsjeler i de lokale samfunnene som er med og jobber fram. Og det er veldig viktig at vi får inn en god gruppe der, og vi ønsker veldig gjerne deres tilbakemeldinger på hvem du kan tenke er viktige grupper som må representeres i dette arbeidet videre. Og det var egentlig den presentasjonen jeg hadde. Så hvis det er noen som har noen spørsmål, så... Jeg heter Siri Hoff. Det er jo veldig spennende det som dere jobber med. Og det jeg lurer på, hvor mye har pandemien stoppet dere fra mange av de oppgavene som dere har? Det må jeg si, jeg jobber jo på planavdelingen, så jeg har ikke noe sånn direkte med de tiltakene som allerede gjøres. Men med dette liksom arbeidet her, så har vi jo ikke kommet ordentlig i gang med kartleggingen. Så der har det ikke stoppet oss noe, men... Man har jo vært i en startfase allerede til nå, da. Men ja, så det kan jeg dessverre ikke svare på. Nei. Nei, Nei men det var veldig, veldig fin orientering. Tusen takk. Ja. Jo, bare hyggelig. Vær så god. Nei, du skrur da lyden. Du sa det, vær så god. Ja. Ok, nå kan du høre meg. Ja. Ja, jeg synes dette program er veldig viktig, og spesielt nå dere jobber med kartlegge og samle informasjon, ikke sant? Og fra innvandrerrådet perspektiv, det er interessant å kunne forstå hva som skjer med innvandrerne som er snart, kanskje blir gammel også, i dette gruppa som vi snakker om nå, de kan så bli gammel og være syke. Men vi jeg vet ikke hvis dere har kunnskap hva slags mulighet de skal velge. For eksempel skal de foretrekker å bli bare med familie, eller skal bli i gammel hjem, eller ja, hvis med alle muligheter. What slags thoughts that some we have. So for data information, we can share ha information wurden with invandrare no bli i gammel alder or also wurden behandle data group. So share at there are information inhandling or do spore om what slags person som bli i arbeid group. Jeg synes at kanskje dette group vi må ha til nærmere med interview, deep interview med folk som ha flere språk bakgrunn, kan ha Arabisk eller andre språk som de snakker om, så vi kan vet hva slags behov de er de gamle innvandrere trenger, også hva slags støtte de trenger fra kommune, for eksempel. Det synes jeg, så jeg anbefaler at vi inkluderer flere språklige personer som en del av denne arbeidsgruppa. Fordi jeg synes at hvis du skal samle informasjon, bruker digital verktøy, kanskje du kan ikke få svar hva du ønsker å vite. Det er bare min tanke og min anbefalingen relatert til dette saken. Takk.
Jeg kan jo svare litt på det. Det er et kjempegodt poeng i det, at vi har jo nødt til å nå ut til alle innenfor den gruppa, og altså de eldre, både ja, de som snakker andre språk, som har andre bakgrunner. Og det å kunne nå frem til de med flere språk, det er jo selvfølgelig kjempeviktig. Og det som er litt tanken med den arbeidsgruppa, er jo det at man har en relativt liten arbeidsgruppe, men at, la oss si at innvandrerrådet her da har en representant inn i arbeidsgruppa, så kan vi bruke den ene representanten til å da aktivisere flere til å hjelpe med da, det innhenting av informasjon når man trenger, altså, trenger folk som er flerspråklige. Da. At man kan bruke, engasjere folk videre. Så det at vi kan jo ikke ende opp med en gruppe som har ubegrenset mange folk i den arbeidsgruppa, men vi må få inn en representant som kan videreformidle og hjelpe til videre. Om jeg kan si noe i forhold til dette, det er at dette handler om de som er over 65. Og da å gå inn, det finnes jo en god del i Grimstad som er over, i den alderen og over, som har kommet hit som flyktninger. Og de kunne jo være ressurser og bruke de ressursene. For de har bodd ganske lenge, mange av dem, i Grimstad og har blitt godt kjent også med den norske kulturen. Så det er mange ressurssterke personer i denne byen vår. Det er helt sant, og det er det som er så fint med, i hvert fall den tanken vi har med dette arbeidet, er jo det at det kan ha så enormt store ringvirkninger. Selv om man da skal fokusere på at man skal tilrettelegge samfunnet for de eldre, så bruker man eldre som en ressurs, sånn som i dette tilfellet, da, hvis man da får kontakt med flere eldre som har innvandrerbakgrunn, så kan de brukes videre til å hjelpe nye som ikke kan språket godt nok, og som kjenner godt til hvordan samfunnet fungerer, og kanskje forklare ting på en lettere måte enn det andre kan, som til enkelte ting, eller både med språkbarriere og andre barriere. Så det er veldig godt innspill, og det å bruke mennesker over 65 år med innvandrerbakgrunn, det er kjempeviktig i dette arbeidet. Hassan, vær så god. Hassan. Ja, takk for Maria, takk for presentasjonen. Og da tror jeg at det er veldig bra at frivillige organisasjoner kan ta litt over staten og kommunen. Men jeg vil spørre deg, hvor mye kan vi begrense hva kommunen hjelper og hva frivillige organisasjoner hjelper på den måten? Jeg vet ikke at jeg hadde en god forståelse om det at kommunen skal stoppe noe for den gruppen, og de skal gi noe til frivillige organisasjoner. Og mitt spørsmål er, hvor mye kan vi begrense den støtten mellom de to måten, til eksempel? Og hvor mye kan vi kanskje begrense kvaliteten til den støtten som de grupper skal de få? De er over 65, og det betyr at de har god følelse, at de jobber veldig mye i hele livet, og akkurat nå, tiden har kommet for å få noe god tilbakemelding på de jobben, eller de støtten som de gir til samfunnet og hele livet i dette landet. Ja, nå er jeg ikke helt sikker på om jeg skjønte helt hva spørsmålet ditt var, men det var om frivillige organisasjoner og støtte til deg. Eller? Nei, ikke nei? Til meg. Nei? Nei, jeg vil bare spørre deg. Det betyr at to
forskjellige skal gi støtte til det gruppa. Det er noen fra offentlige, vi kan si det, og noen fra frivillige organisasjoner. Hvor mye kan vi begrense den støtten på begge to? Og så hvor mye kan vi begrense, hva kan de grupper føle seg på den støtten? Vi kan ikke, jeg vet ikke at vi kan ta denne saken på samme måte eller ikke. Nei, altså at det er både offentlig, jeg er ikke helt sikker på om jeg skjønner spørsmålet ditt da. Men det er da at både de offentlige og frivillige organisasjonene skal bidra til å støtte da grupper over 65. Og hvordan... Nei! Ja. Beklager. Ja. Nei, det går fint. Det går fint. Da kan kanskje. Det går fint. Ok. Ja, vær så god. Ja, altså det er jo på meg hele tanken med dette arbeidet, er jo det, altså det er jo ingenting av de tilbudene kommunen har i dag som skal forsvinne. Det er det ikke. Tanken er jo bare det at altså, for å kunne bidra til at folk skal føle seg, det er ofte altså, det er nyttefølelse koblet med til det å føle at du bidrar selv etter at du har hatt et langt liv i arbeidslivet. Så har du bidratt mye, men det er en ganske stor utfordring i samfunnet vårt med ensomhet, og det er spesielt stort hos eldre. Det vil jeg tro er like stort uansett hvilken bakgrunn du egentlig har. Så det er på det der de frivillige kommer inn, da, at man har gode aktivitetstilbud, og at de eldre kan bidra med å være med på ja, forskjellige arrangementer og da kan man ser i mange andre kommuner så blir de eldre brukt som ressurser i skolen eller på skolene. At de kan være leksehjelpe eller hjelpe til med forskjellige ting, eller at du kombinerer med barnehage og alt. Altså du får møte mellom mennesker som gjør, det er det som er tanken med å involvere de frivillige, blant annet. Da. Ok. Jeg vet ikke, jeg svarte kanskje ikke på spørsmålet ditt. Hasan? Ja. Ja, jeg er med dere. Ja, ja, men skal du si noe? Nei, takk. Takk. Tusen takk. Desire? Ja, jeg skal ikke si mer, men jeg bare jeg tror at Maria allerede har bra oversikt om Framdrifts plan om dette saken. Jeg bare ønsker å legge til å ha innvandrer i bildet. Fordi kanskje vi har ikke erfaring. Det er ny generasjon, ikke sant? Og snart det blir over 65. Det er ny erfaring enn hva vi hadde fra vår kultur. For eksempel, gammel hjem er ikke kjent så mye i vår kultur, for eksempel. Og jeg vet ikke, dere kommer fra forskjellige land. Det er veldig vanlig i mitt kultur, for eksempel, at foreldre som blir gammel bo sammen med barna, en av barna familie ja, ikke til gammel hjem. Hvordan hvis det er blir alternativ for dem, hvordan de forbereder og føler ikke ensom i den situasjonen, ja, jeg bare tenker høyt om det, fordi det er kanskje en ny situasjon snart. Hvis alle som kommer 20 år siden, eller jeg vet ikke 15 år siden, snart kommer til folk med mer enn 65 år gammel. Så vi må forstå hvordan, hva de trenger, hva de føler of dem, og hvordan de forbereder selv. Og bli gammel her i Grimstad, for eksempel. Takk, Steyr.
Maria, har du svar på den spørsmålen? Ja, det kan jeg si. Ja, det er kjempeviktig. Og det du sier om at man har nødt til å... Det er jo det kartleggingen egentlig skal gå litt ut på, blant annet er jo denne gruppa. Så det jeg vil oppfordre er jo at man da, når du ikke skal stemme over det vedtaket som skal gå videre nå, at man sier at man vil ha en representant, for eksempel fra innvandrerrådet med i arbeidsgruppa. For da vil man jo da ha en stemme direkte inn, men vi kommer heller ikke til å glemme denne gruppa uansett. Da. Så det kan være, det er jo det, vi har jo alt for lite informasjon, og det er jo det vi er i en kartleggingsperiode, eller prosess nå da. Vi skal begynne med, og da er det en viktig gruppe å finne mer informasjon om. Abdi, har du noe å si? Du var veldig stille i dag. Nei, jeg har ikke noe å si, men jeg ser at denne informasjonen er veldig nyttig, og den er skrevet tydelig, og jeg fortsetter alle innholdet, så jeg har ikke spørsmål om det, så det går fint. Ja, jeg har fortsatt alle informasjonene der, så det er ingen spørsmål. Ja, tusen takk. Da vi trenger en representant hos dere, Maria, det sant? Der vi har en representant fra oss? Ja, det kan vi gjerne ha. Det er jo det, vi har jo ikke satt av i arbeidsgruppen, men det er jo det vi ønsker å spørre om. Altså, spørte du ikke om meg om det er, du ikke har noen tanker rundt representanter til dette? Og det er selvfølgelig så er innvandrerrådet, eller personer med innvandrerbakgrunn, ønsker vi veldig gjerne å ha med i en sånn arbeidsgruppe. Det er fint. Det er fint som du sa, det kommer snart en ny bølge med eldre over 65. Da, vi må være kreativ til å finne noe som skal være gøy for de eldre. Eksempel, jeg skal si at i Bosnia vi har sånn eldre teater som de over 65-70 som lages som teatergruppe. Frivillig organisasjon. Ok, takk for presentasjonen, Maria. Bare hyggelig. Det er et veldig godt innspill du kom med der. Men det er jo sånn noen ting som man... Ja, vi skal finne, og vi skal se og gi en beskjed til deg og våre representanter. Ja, vi kan jo, det kan vi komme tilbake til senere. Det er jo ikke satt i gang enda. Ok. Ok, tusen takk. Takk for meg. Må du ha en god dag videre. Ikke så. Ha det bra. Ha det. Ha det. Da, vi kommer til slutt. Marianne. Ja, skal jeg lese opp dette her, det som vi skal votere over? Er det det du ønsker? Hvis du vil. Hvis du... Ja. Ja, vær så god. Skal vi se. Da står det kommunestyret tar fremdriftsplanen for Leve hele livet til orientering og ber om at det fremmes en sak til kommunestyret i løpet av 2021 med forslag til handlingsplan for Leve hele livet. Er dere enige i det? Så gi meg beskjed. Og hvis ikke så... Hassan, vær så god. Ja, jeg er enig. Ja. Ja.
Siri? Ja, Siri. Ja, jeg er enig. Ja. Takk. Zahir? Ja, selvfølgelig. Jeg er enig og med ekstra notat at inkludt innvandrerrådet i arbeidsgruppa. Da må du sende meg på mail en sånn ekstra, og så må vi votere over det også. Hva sa du? Hvis du har et tilleggskommentar, så må du sende det på mail til meg nå. Ja. Og så må vi votere over det også. Sånn er reglene her. Ah, ja, det går fint. Det går fint. Ja, så jeg må sende e-post til deg? Ja, nå. Nå? Ok. Ja, og så må vi votere over det også. Ok, jeg skal gjøre det. Ja. Fordi det er viktig i prosessen nå, det har fremdriftsplan, så jeg tenker at det er viktig. Ja. Men skal vi se, Maulid, har du svart? Du har ikke svart? Ja. Du er enig? Ja. Ja. Også Emir? Ja, ja. Ja. Flott. Ja, jeg bare prøver å finne din e-post. Ja. Jeg kanskje jeg har kontakt med deg i Gmail, ikke her, ikke i politisk. Nei, skal jeg si... Ja, nå finner jeg. Er det Marianne Kleiven, Grimstad-kommune.no? Ja. Ja, flott. Det er det. Ja. For da skal jeg lese opp den etterpå, og så... Men kan du etterpå fikse min språk? Ja. Den, utleggingsprosessen, og så inkludere. Jeg sender nå. Ja. Fikk du den? Jeg har ikke fått det riktig enda. Skal vi se. Kanskje det, hvis det er bedre måte å si det. Nå kom det inn. Skal vi se. Ja. Innvandrerbefolkning må bli i bildet i kartleggingsprosessen, inkluderer representant fra innvandrer i arbeidsgruppen. Det er det som... Hvis det er feil grammatisk, kan vi fikse litt. Ja. Ja. Det går fint. Nei, det går fint. Det betyr, Marianne, at vi kan bli enda informasjon om denne kartleggingen, så vi kan prøve litt å hjelpe med dette arbeidet. Så det er veldig viktig for oss, fordi kanskje vi skal bli gammelt. Jeg vet ikke at det er kanskje litt tid, men det skal komme snart eller litt senere. Men er alle enige i rådet i dette tillegget? Kan du lese det opp en gang til? Ja, skal vi se.
Innvandrerbefolkningen må bli i bildet i kartleggingsprosessen. Inkludere representant fra innvandrer i arbeidsgruppen. Ja. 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 Skal vi se, vel, jeg tror jeg må bare ta en og en. Emir, sa du ja? Ja, ja. Ja, og Hassan? Ja, akkurat. Ja. Og jeg sier ja, så regner han jeg sier ja. Og så Siri, du, svarte du? Ja, jeg svarte ja. Ja, jeg svarte ja. Du sa ja, ja. Og Maulid? Ja. Ja, flott. Takk. Da har jeg det jeg trenger til referatet. Ja. Det er bra. Takk skal dere ha. Tusen takk, Marianne. Tusen takk, Siri, Emir, Jazier, Maulid og for de to som presenterer. Og vi ønsker å ha fin dag, fin måned og fin i hele livet. Tusen takk. I like måte. Tusen takk. Så. Tusen takk, ja. Ha det bra. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det.